Du kan se vi går ganske rett på her om det vi akkurat har hatt. Fikk dere det til, ja? Dere skal få løsningen her nå ganske fort, men jeg har bare lyst til å vente litt med å levere ut, bare slik at vi får tenkt her. Det var en eksamensgave her fra 2006, litt tilbake, men det jo innenfor det sentrale knyttet til emnet. Har dere fått til noe der da? Noen som har forslag på full ferdiggrad eller fullføringsgrad? Det er korrekt. 0625 er korrekt, og da går jo resten av seg selv. Egentlig. Men hva handler dette om da? Det er å stokke informasjonen rett. Og liksom klare å skille ut hva de enkelte tallene er for noe. For vi har jo litt, altså egentlig så har vi, du kan si at det vi har her er jo tre tall, og så skal vi regne ut det fjerde. Har alle fått 0625? Jeg har også fått 0,8333. Vi gjorde det først. Ja, men du fattet at det kom til fornuft. Og fikk 6, ja. Ja, men det er sånn litt sånn, jeg skal innrømme at det var jeg som lager oppgaver. Det er sånn litt sånn, en ukjent da. Men det har litt med analytisk på en måte å finne ut det man skal også. Men jeg husker vi hadde jo denne som innledningsoppgave. Det var liksom sånn 20% fikk da 0,8333. Og de stokket tallet feil, for det er 0625 som er korrekt, da. Ja, hva har vi med informasjon? Men jeg kan jo ta på en måte steg for steg likevel. Hva har vi med informasjon? I årsregnskapet, altså de bruker løpende avregning med fortjeneste. Så står det her, i årsregnskapet framkommer kontrakten med 1 million i balansen. Sant? Og i og med at de bruker fullført kontrakt, hva er de 1 million for noe? Ja, det er korrekt, salgsinntekt. I vårt system så kaller vi det opptjent inntekt, sant? Opptjent inntekt, men det er salgsinntekt. Det er helt korrekt, og den er 1 million. Sant? Vi er innenfor det. Kontraktssummen for anleggskontrakten utgjør 1,6. Hva er det for noe? Det er totalinntekt. 1,6 million. Og hva er det andre? Det siste vi har. Fullføringsgraden, ja, beregnet lik forholdet med en kontraktskostnad på dagen, og estimerte totale kontraktskostnader på 1,2, og 1,2 er da totalkostnad. Hva er det vi mangler? Hva er det spurt etter? KOI, sant? Det spurte jeg til KOI. Kostnad opp til en inntekt. Nei, jo. Er lik påløpte kostnader. Påløpte kostnader, men er det lik KOI? Hvorfor er det lik KOI her? Fordi at det er ferdiggraden til. Ja, til regnskapsføreren, sant? Det er på en måte vi har brukt regnskapsførmetoden her. Og hvordan står det? Jo, det står her at kontraktssummen for anleggskontrakten utgjør... Fullføringsgraden er beregnet lik forholdet mellom kontraktskostnader, påløp av balansedagen og estimerte totalkostnader på 1,2. Det man egentlig beskriver der, det er at man har brukt regnskapsførmetoden. Og regnskapsførmetoden, når vi bruker den, så bruker vi påløpte kostnader til å beregne KOI, og det gjør at de to er like hverandre. Da er det bare å sette i gang og regne. Hva er ferdiggraden? Jo, ferdiggraden, den er KOI over OI. Stakkars, hvis det kommer en uinnvidde inn her nå, så lurer jeg på hva vi hjelper med, sant? Over... Nei. Nei. Nei, men nå tuller jeg her. Nå ser dere. Det jeg tenkte var først å ta ferdiggraden som KOI over TK, selvsagt, over totalkostnader. Men den, slik som dette fungerer når vi bruker regnskapsførmetoden, så er det også lik OI over total inntekt. Sånn blir det. Fort gjort å gjøre feil. Ok, tre ligninger med tre ukjente. Skal vi se hva vi har av ukjente og... Som vi gjorde i matematikken, var det ikke?
Kan vi ha til noe her da? Koi. Ok, da får vi bare, det den vi skal regne ut. Den ukjent. TK, 1200. Oi, 1000. Totalinntekt, 1600. Dette er en ligning med en ukjent. Og regner vi den, så får du koi er lik tja, 750, gjør det. Ferdig grad er lik, ja, hvis du tenker, ja, det blir jo både her da, vet du. 750 delt på 1200 er lik 1000 delt på 1600 er lik 0,0625. Ja, du trenger ikke gjøre det som sender, ja, men nå har jeg i hvert fall vist det også via den der nå, der. Du kan jo egentlig bare sette opp beregne ferdiggraden som den siste her, uten å beregne koi egentlig. Det får, ja, forklart på en måte. Men det er jo bare på en måte ta disse tallene, stable tallene korrekt da, for å si det sånn. Da har vi svart på den. Men så kommer den ingeniøren inn da, sant? Kommer ingeniøren inn, og så sier han at den fullføringsgraden ikke er 62,5, men er bare 60. Og da trekker du et lettelsessukk, og tenker at ok, når jeg kom til 62,5, så er jeg ikke så langt unna ingeniøren. Så da er sannsynligvis svaret mitt i A korrekt. Så det kan jo hende at de som fikk 83,33 da, først var stable tallene feil, begynte å lure på hvorfor i verden var avviket så stort på 23%. Ok, men vi trodde det var 62,5, og så viser at vi var bare kommet 60% på vei. Er det negativt eller positivt når ingeniøren måler det? Det er negativt, sant? Så det vi kan si ganske fort, det er jo at resultateffekten her må bli negativ. Ok, skal vi se. Så står det hvilke konsekvenser vil denne informasjonen få for resultat for skattekostnad og balansen dersom fullføringsgraden skal benyttes, 60% skal benyttes i stedet for den du hadde i A. Ok. Skal vi regne litt først da? Oi og koi. Hva var den i A? Jo, i A så var den altså 1 million. Oppgitt, sant? Til 1 million. Og vi regnet koi som 750. Der trenger du den 750 likevel da, egentlig. Og det gjorde at vi hadde en fortjeneste på 250. Hva er den nå i B? Oi er totalinntekt 1600 ganger med ny fullføringsgrad på 0,6. Og det er vel da 960. Koi er totale kostnader på 1200 ganger med 0,6. Og det gir 720. Og da ser vi at unnskyld. 240. Den har gått ned med 10. Kontroll på at nedgangen på 10 er korrekt. Hvordan gjør vi det? Hva er fortjenesten på totalfortjenesten på prosjektet når vi er ferdige med det her? Totalinntekten på 1,6. Totalkostnader på 1,2, ja. Vi tjener 400, sant? Ja. Kontroll på at dette er korrekt. Minus 10 her i resultateffekt. Det er å ta totalinntekten for prosjektet gange med det vi, eller ingeniøren mener vi skal ha, med det vi trodde vi skulle ha. Ingeniør minus det vi hadde i A, altså B minus A. Og hvis lykken står med B, da, så er dette 10. Eller minus 10.
Kjenner dere igjen mønster her nå? Så stemte det? Utrolig nok, ja. Ja, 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 det er bra. Må sjekke inn kalkulatoren. Ja, og så står det, men du skal også redegjøre for hvilke konsekvenser denne informasjonen får for resultatet for skattekostnad. Ja, du kan få løsninger. Ja, da, vi vet hvertfall at altså, her nå skal du se bort fra skatt. Hva kan vi nå si om, hva, altså, om man ikke får det her helt til? Skal vi prøve å resonere nå? Litt, oi. Jeg blir så såre fingrene av kritter. Så. Hva er effekten på, hva blir effekten på resultatet, skal jeg hantere det? Ja. Ja. Hva blir effekten på resultat før, før skatt? Ja, du har fått det, ja. Og der borte. Hva blir, eller på årsresultatet, hva blir effekten på årsresultatet? I og med at vi ikke har skatt. Den er 10, sant? Da vet vi det. Da har du faktisk svart ganske bra på det verbalt på det spørsmålet. Den blir 10. Så om du ikke står, altså for å si det sånn, om du ikke kommer lenger, så har du i hvert fall kunnet si at hvis du tar resultatregnskapet, så vet du at årsresultatet går ned med 10. Hvilket høyere element her da? Er det finanskostnaden som går ned med 10? Nei, det er nettoinntekt. Ja, det er nei, det er inntekt og kostnad. Inntekt går ned med 40, men det skal vi se på. Og kostnaden går ned med 30. Og driftsresultatet, det er faktisk like driftsresultatet, går også ned med 10. Det kunne ha resonert det frem til. Men det du ser her, det er at OI går ned med 40. Det vil si at salgsinntektene går ned med 40. Og KOI går ned med 30. Det vil si at prosjektkostnaden går ned med 30. Så egentlig så kan du her resonere at salgsinntekten 40 ned, driftskostnader, eller egentlig bare kostnader, vi vet ikke riktig, men prosjektkostnader kan godt si, prosjektkostnader går ned med 30, og driftsresultatet går ned med netto av M2, 10, eller ikke årsresultatet. Altså nå prøver vi bare å resonere uten T-konto, skjønner dere? Hva skjer i balansen da? Når årsresultatet går ned med 10, hvilken post på denne siden av balansen er det da som påvirkes? Når årsresultatet går ned med 10, hvilken post i på denne siden av en kapitaliell sida er det som da påvirkes? Det må ikke klare. Det må ikke klare. Ja, annen en kapital eller opptjent en kapital. Det er helt korrekt. Bra. Flott. Annen EKL opptjent egenkapital går ned med 10. Sum her går ned med 10. Da må også sum her gå ned med 10. Og hvilken post da? Eller er det to forskjellige poster? Det er jo motposten til opptjent inntekt. Det er motposten til kostnad opptjent inntekt. Og begge dem inngår faktisk i en felles post da, i regnskapet, nemlig opptjent inntekt. For det står jo at motposten til opptjent inntekt, det er jo kundefordring eller opptjent inntekt i balansen. Og så står det en KOI, og eventuelt differanse mellom påløpte inntekt, påløpte kostnader,
och kostnad upp till en intäktsmätare, alltså den ingenjörberäknade intäkten ska också ingå i denna posten, står det. Hur ska jag säga det? Ingå i denna posten. Så den faktiskt ingår då. Utfört, icke faktur. Bägge två ingår där, men netto 10 och går 10 ner. Rent sån. Det här har jag akkurat gjort nu då, utvidat det här lite. Så kan det hända gjort ting fel, men jag tror det är relativt rätt. Intäkter går ner, föres mot konton upptjänt icke fakturerat. Kostnaden går ner med 30, föres mot utsatt kostnadsföring. Men så står det stjärna här, stjärne. Och där står det att i balansen vill bägge dessa konton vara sorterat i posten upptjänt icke fakturerat. Eller eventuellt kundefordringar. Det är lite forskjellig, men vanligtvis det vanligaste är att ha det på egen på linje för upptjänt icke fakturerat. Alternativt kan man ha det på kundefordringar. I balansen. Och resultateffekten har du här, sant? Projektkostnader 30 ner. Salgsintäkter 30-40 ner. Driftsresultat 10 ner. Årsresultat 10 ner. Det må disponeres. Annen kapital 10 ner. Och summen av det här som bägge ingår i posten upptjänt icke fakturerat i balansen går ner med 10. Eller OEF är vad jag kallar det. Upptjänt icke fakturerat. Alltså nu ser du det att det här är fullt möjligt. Och på en måte förklara både verbalt och med T-konto. Och det är i princip likestilt. Dersom det som i spørsmålet här spørres kun etter vad blir effekten, var ikke, på resultatet på regnskapet, vad blir effekten på regnskapet? Då kan du beskriva det verbalt. Eller du kan se det också, visst du gör på T-konto, så är det otroligt lätt att läsa av effekten. Det är det som är mitt poäng. Du kan beskriva detta verbalt som vi gör här, men du ser också visst du gör på T-konto, så är det inmari lätt att läsa av den effekten. Visst man är tjent, i alla fall är tränat med att läsa på den måten. Nu ler du. Men vi tar det på bägge måtar, för i alla fall du kan se att uppgiften i alla fall kräver att du ska redogöra för konsekvens. Vad är det så stora då? Redogör för konsekvensen. Vilka konsekvenser det här, denna ändringen, den informationen har på resultat för skatt och i balansen. Det kan du göra verbalt. Men mitt poäng är att det är lätt att också att läsa av visst du före det på T-konto, då kan du läsa av direkt. Men visst det nu hade stått vis på stering, så känner du inte undan. Då måste du visa i alla fall om inte på T-konto. Så i hvert fall på en eller annen form, vise posteringer som finns det. T-konto er godt nok like godt, etter mitt syn, og alles eksamens, eller sånne sensorer syn, så er det like godt med T-konto som er vise postering på EDB. Det, altså den overgangen er uproblematisk, eller forskjellen er uproblematisk. Ok. Har vi kommit lite längre när det gäller anläggskontrakten? Nu vet du lite vad det här är för något. Men vad är det för något? Nu ska vi också se på det knyttet till ändring av regnskapsprincip. För detta är ett helt annat tillfälle, men här må vi på något sätt vi kan gott sätta upp så att där oj och koj. Och totalintäkt och totalkostnad och se vad vi har av information här också. Okej. Okay. Det sällskap balanser innehåller anläggskontrakt som är vurderat i henhold till fullförd kontraktsmetode. De har brukt FFK. Sällskapet önskar ändra värderingsprincip till löpande avräkning med förtjänst och i sällskapet är fullföringsgraden beräknad på grundlag av pålöpte kostnader på 5 miljoner i förhållande till förväntade totalkostnader. Oj, här har vi lite information.
Totalkostnaden er 6250. Påløpte kostnader. Vi har egentlig oppført påløpte kostnader. Vi skal komme tilbake til den. Jeg liker oppgitt til 5 millioner. Og det her liker påløpte kostnader. KOI liker påløpte kostnader. Hvorfor? Jo, for det står her fullføringsgraden beregnet på grunnlag av påløpte kostnader i forhold til total forventet totalkostnader. Altså her står også konkret at regnskapsføremetoden er brukt. Ja, har vi en informasjon til her. Totale prosjektinntekter er 8 millioner. Totale prosjektinntekter er 8 millioner. Ok, hva står i balansen da? Her skal vi regne litt først her. Det ene vi mangler, og det er OI. Den vet vi er lik totalinntekt gange ferdiggrad, eller fullføringsgraden. Kan vi regne fullføringsgraden her da? Ja, den er lik KOI, eller påløpte kostnader, delt på totalkostnader, er lik 5 over 6250. Og da får vi 0,8, gjør ikke det? Det vil si at den her er totalinntekten 8 ganger 0,8 er lik 6400. Fullført kontraktsmetode, det vil si at det som står i balansen er 5 millioner, mens løpende avregning for tjeneste vil si at det skal stå i balansen 6,4 millioner. Altså prinsippendringer. Så vi prøver å ta det her også rent fornuftsmessig først da. Og så tar vi T-konta etterpå. Vi har en balanse med egenkapital og gjeld. Og med eiendeler. Under fullført kontraktsmetode, hva står i balansen da, når det er fullført kontrakt? Jo, da står det egentlig samme som om det her var et varelager. Er du med på det? Da står dette bare som anleggskontrakt, altså prosjekter eller anleggskontrakter. Med hvilket beløp? 5000, de kostnader vi har hatt. Det er det som står. Det er det som står. Hvor i balansen står det? Under hvilket post er det her? Er det omløpsmiddel eller anleggsmiddel? Ja, de er per definisjon omløpsmiddel, men det kan jo egentlig diskuteres hvis det er et langsiktig prosjekt. Og du kan si en del av prosjektinntektene kommer om over et år. Begynner i året, skal avslutte prosjektet i 2017, så kunne det vært diskutert om det prinsippet skulle vært en anleggsmiddel, for det er så langsiktig. Men det ikke lånet? Ja, det kan godt hende at det gjør. Ja, og dessuten så har du det der med at omløpsmiddel er alt som inngår i varekretsløpet. Også om det har et lengre alder enn ett år, altså på en måte gamle, altså lenge syn enn ett år. Så det inngår jo uansett i varekretsløpet. Så det er et omløpsmiddel, også ut fra den. Det står helt sikkert, ikke alltid oversikt over, men det står helt sikkert lova.
Og så står det, kan du også resonere frem til det gjennom den regelen om at omløpsmiddel er alt som forfaller innen ett år, og i tillegg alt som inngår i varekretsløpet. Og det her er jo en del av varekretsløpet. Ja, ja. Ok. Er det noen spørsmål? Nei, det står prosjekter eller anleggskontrakter. Ja. Altså enten, altså det er litt forskjellig hva man bruker i de tilfellene her. Eller prosjekter eller anleggskontrakter. Men det står 5000. Så ønsker vi altså å endre til løpende avhengig med fortjeneste. Hvilket beløp skal stå i balansen da? 6400, sant? 6400. Poenget er at når den kommer inn, så går den bort. Hva er nettoeffekten? Summen går opp med 1400. Altså, samtidig med at den, da skal 6-4 stå i balansen, men da går den bort. Og hva står den her som da? Hvilket navn har den her? Endring. Nei, ikke endring, for endring er resultatregnskapet. Det står som opptjent, ikke fakturert. Eller det kan stå som også slå sammen i kundefordringene. Men det vanligste, folk som har mye sånn prosjekt og sånn, de har det gjerne på en egen post. Men det kan stå også som en kundefordring. De synes det er standard ski på en måte kundefordringer eller OIF, men egentlig burde stått OIF, eventuelt kundefordring. For jeg tror de fleste foretrekker å ha det for seg. Ok. Da må jo den her også opp med 1400. Og da hadde du i sted, sant? Vi ja. Men det er en liten ting som er forskjellig her fra i sted. Står det noe om skatt her, sant? Skjønner du? Ja. Så frem til det ikke stemmer at du får vekk fra skatt, ja. Ja, ja. Og det kan hende, den oppgaven her er plukket ut, men det er regelen. Hvis det ikke står noe om skatt, så er skatten der. Så slik at hvis dere ikke skal bruke skatt, og det er en del tilfeller hvor problemstillingen er så vanskelig at du ikke bruker skatt, så står det seg bort fra skatt. I denne oppgaven her så står det ingenting, og kan godt hende at tidlig oppgaven så står det spesifikt også at skatt skal tas med. Det vi husker ikke, men her da blir det skatt. Og det er litt greit i forhold til en annen oppgave hvor det ikke var skatt, så bringer vi inn noe skatt. Og hva slags skatt er det? Det er en utsatt skatt. Jeg har laget en oppgave, det innrømmer jeg, men her nå har jeg på en måte presisert da, at påløpte kostnader kun er variable. Og det gjør jo at det, du kan si at kostnaden her på 5000, det er en skattemessig verdien. Slik at hvis dere her nå skulle lage en USA skatt oppstilling for det her, det var greit å ta med. Dette husker vi nå, resten det husker vi. Hvis dere nå skulle ta en, ja, det var kanskje litt dumt at det tok vekk, men ja, skitt det. Hvis dere skulle tatt en USA-skatteoppstilling nå, så har jo dere regnskapsmessig og skattemessig og midlertidig forskjell. Og for anleggskontrakter, så vil den regnskapsmessige verdien være. Hvilken regnskapsmessig verdi har vi på disse anleggskontraktene der borte? Sånn, vi har jo 6400. Eller vi kaller, altså, tja, altså, egentlig, kan godt, altså, her kunne for eksempel stått, nei, vi tar det her nå først, vi skal ta det her nå først. Anleggskontrakter, 6400, hva er skattemessig verdi? Det står at, dere vet fra skatteretten at skattemessig verdi er variable kostnader. 5000. Sånn, og vi får en midlertidig forskjell på
1400, og vi har den USA skattegjeld, for det trengs mest større enn en skattemessig verdi, på, jeg tror det 392. Du kunne også, for eksempel her når du sagt at du, ok, opptjent inntekt, opptjent ikke fakturert inntekt, altså i stedet for å gjøre det sånn, så kunne du også sagt opptjent ikke fakturert inntekt er 6400, og null skattemessig verdi, mens på prosjekter, eller anleggskontrakter, så er den null, og den er 5000, men du vil ikke gjøre noen forskjell, for da vil du få en midlertidig forskjell her på 6400, en midlertidig forskjell her på 5000 i minus, og nettoen er 1400. Og utsatt skattefordel er fortsatt, utsatt skattegjeld er fortsatt 392. Om du setter på en linje eller to linjer, for at skattemessig så heter det egentlig ikke opptjent inntekt, ikke fakturert, men det heter egentlig prosjekter. Eller, det vel, altså det, så vidt jeg husker nå, så er det ingen spesialregel for prosjekter i skattelova. Og det man da sier at vi vurderer prosjekt skattemessig på samme måte som varelager, nemlig lik variable kostnader. Jeg tror kanskje det står i lova at både varelager og prosjekter skal verdsettes til variable kost, men dette kan dere be deg med. Det nikkes? Ja, bra. Har dere kommet så langt? Nei, men det dere kommer til å lære i hvert fall er at varelager og alle ting som du produserer skal egentlig vurderes til variabel tilgjengelseskostnad. Ok, så da blir det altså her nå at skattekostnaden her går ned med 392, opp med 392, og det gjør at den her reduseres med litt mindre, nemlig 1080. Sum 1400. Men, jeg har ikke tatt resultatet. Men du sa tidligere at når det sto i regnskapsfullføringsgraden beregnet til grunnlag for påløpte kun variable kostnader på 2007 på 5 millioner i forhold til forventet totale kostnader. Ja. Jo, du ser regnskapsførermetoden, hva går den ut på? Jo, den går ut på å bruke regnskapstall. Det er regnskapsfører som har disse tallene. Sant? Og dette, her bruker vi kun regnskapstall. Vi brukte påløpte kostnader, dividert på totalkostnader, og sier at det er lik ferdiggraden. Altså, ferdiggrad er lik påløpte kostnader, dividert på totalkostnader. Begge finner vi regnskapet, det er regnskapstall, det er regnskapsførermetoden, er det god idé. Ingeniørmetoden, som er det alternative. Her er ikke en ingeniør nevnt, for å si det sånn. Så at det er måling. Det er tomstokkmetoden. Og her har vi ikke noen informasjon om det. Ergo er det regnskapsførermetoden som er brukt. For det er kun regnskapstallsopplysninger som den beregnes av. Er det, den alternative er ingeniørmetoden, som vi kaller den, og det er tomstokk, og vi har kjørt noe med en ingeniør her. For å se på den måten. Men jeg har heller ikke sagt noe om resultateffekten her. Har ikke sagt noe om resultateffekten. Hva blir den da? Her er det for øvrig sånn at det er ingen inngående beholdning, sant? Det står til slutt her. Selskapet hadde ingen handelskontrakter per 31.12.2006. Det var ingenting fra før. Hva står det da i resultatregnskapet fra før? Vi skal ta på T-konto til slutt. Hva står i resultatregnskapet? Hvis du bruker, de har brukt fullført kontrakt. Det sto 5000 her. Hva er motposten med 5000? Og da kommer den endringen du snakket om, sant? Inn. Jo, endring. Prosjekter, eller anleggskontrakter. Der står det 5000 i kredit.
egentlig, det her kommer enda bedre frem på T-konto, men vi kan nesten ikke vente, men vi må. Men den erstattes da egentlig med en salgsinntekt med 6400. Det vi må gjøre da, er å ta bort den og erstatte med salgsinntekt, og da ser dere at altså den her går bort. Den inntektsføringen der som er en kredit går bort, der erstattes med en kredit i stedet på 46400. Det vil si at driftsresultatet går opp med 1400. Vi får en endring ut av skatt av det resultatet på 392. Skattekostnaden går opp når driftsresultatet eller grunnlag for skattekostnaden går ned, går opp. Og da får vi et årsresultat som går opp med 1008. Og som har sin motpost her. Jeg rettet til pekestokken, men det var sikkert I som ikke har lagt den tilbake. Her ligger den. På T-konto, altså det, så ikke, altså... Nei, det... Jeg skjønner at det tar litt tid å komme inn I, men jeg skal prøve å forklare det her. Det egentlig akkurat samme. Her vi tatt det verbalt. Sant? Vi vet at den krediten I form av endring, her skal det stå ikke eding, men endring, prosjektet på 5000, det skal erstattes med salgsinntekter på 6400. Altså det som skjer er at, tenk deg at det som skjedde, glem det med svart her nå, det at du har drevet jobbet med prosjektet, vet du at du har tatt 5000 I kostnader, og så sier du at ja, men det her prosjektet her, det kommer til å gå som bare det, det prosjektet her kommer vi til å selge som bare det, så den kostnaden her får vi igjen, for å si det sånn, vi selger prosjektet, Så vi kan ikke bare la disse kostnader stå balanseført og ha et underskudd på 5 millioner, det blir helt feil. Vi må I hvert fall balanseføre. Tenk deg at dette her ene selskapet har gjort. De har betalt ut 5000 fra banken sin, og så står de plutselig med 5000 I, det står ikke her da, men 5000 I kostnader. Det blir helt feil. Det de gjør da å varelagerføre kostnaden, og så si at det en annerledes kontrakt, på 5000, kredit 5000 I resultatregnskapet, og det den som står der. Og ferdig med det. De har andre kostnader på 5000, har hatt kostnader på 5000, og så sier de at ja, men den 5000 må vi aktivere, for det jo prinsippet varelager, så aktiverer de på den måten der, og så resultatet null. Null resultat av dette prosjektet. Men så kommer det en regnskapsmann inn, og så sier han at ja, men dette reflekterer ikke verdiskapingen I selskapet, Vi har noe som heter løpende avregning med fortjeneste, og da har jo vi sett på at hvis vi beregnet den metoden, så skulle egentlig vært salgsinntekter for 6400. Ok, så sier vi, ja, men det vi gjør da, vi dropper å føre som et varelager, vi fører dette I stedet som et salg på 6400. Tilbakefører den her nå varelagerføringen vår, nullstiller den, så sier vi at ja, vi har et salg, salg på 6400 og så har vi hatt kostnader på 5000, det vil si at vi har et resultat for skatt på 1400, som vi må beregne skatt av, det en USA skatt for det her ingenting å si for skatteregnskapet og så får vi 108000 I effekt, som vi da overfører til annen kapital så det jo like enkelt det som det der, spør du med da, men jeg skjønner at man kan slite litt med det Ville eierne være mer happy med det ene eller andre her da? Hvis du var en eier I selskapet her, og så var annen innkapital før vi gjorde noe her, var null. Altså det eneste du har startet I selskapet, så har et kostnad på 5000 det første året til dette prosjektet. Og hvis du bare lagerførte det, så var regnskapet null. Annen innkapital null. Ville du være mer happy med den fremstillingen som står her nå? Ja, 1 million I egenkapital. Plutselig selskapet mer verdt det. Kanskje du kan selge det for 1 million? For at du har et lovende prosjekt som du har fått fram I regnskapet,
Och kan godt hende også at det er lettere å gå til banken og be om et lån på et selskap som har en fri egenkapital på 1,8 millioner i stedet for å ha null. Men så sier dere, ja, men altså, hvis det er et lite selskap, så kan jo de bruke fullført kontrakt. Og så vil jo bank, vil kanskje du som en tilleggsinformasjon til det regnskapet, si at ja, vi har jo alle kontrakter her som ble solgt rett etterpå og ga en fortjeneste som bare det. Så vi skulle egentlig kunne godt ha tatt 6,400. Ja, men hvorfor ikke da, i stedet for å bare si det ved siden, bruke fullført kontrakt og så si dette ved siden av, hvorfor ikke bare få det inn i regnskapet? Det gir jo et bedre bilde. Tross alt så er jo det prosjektet her 80% på vei. Du kommer til å tjene... Hvor mye var det? Jeg husker jeg nesten ikke tallet av det, men det var 6,400 og... Ja, total inntekten var det 80 millioner. Ja, og så har du totalkostnaden på 6,250. Du kommer til å tjene 1,750. Og du har tjent 80% av det allerede, hvis ting går sånn. Det er ikke da riktig å vise dem, dem 1,400 allerede nå. Og få det fram. Verst er at du kan jo til og med ta utbytte der. Du har jo 1 million til utbytte. 1,8 million til å dele ut utbytte, ja. Er ikke det fint da? Eller har du det? Er det andre kriterier som skal til for at du kan drive og ta ut utbytte her? Ja, du skal ha egenkapital, soliditet og likviditet. Du må, det vet vi ikke noe om da, om selskapet er likvid eller ikke. Men hadde de hatt likviditet, så kunne du ha økt din mulighet for å ta et utbytte. Ok, dette er prinsippendring. Men IB-en da? Svartens IB-en var vanskelig. Den skal jo enten føres rett mot egenkapitalen, eller som ekstraordinær inntekt, kostnad, inntekt her da. Hvor blir det den da? Den er null. Her er gjort oppgaven litt enkel, at det ikke var IB. For det står her at per første, en plass, så står det per, eller 1.12.2006, så var regnskapsmessig og skattemessig, eller så var det ingen annerledes kontrakter, står det. Så IB-en var null, så det, dermed her er en enklere variant av endring av regnskapsprinsipp. Ok?